Linda Nøstbakken, du er samfunnsøkonom og forskningsdirektør ved Statistisk sentralbyrå, og er jo fremdeles prorektor og professor på Handelshøyskolen i Bergen, iallfall fram til august. Og du har også vært medlem av regjeringas ekspertutvalg for klimarisiko. Og fra ditt sted i samfunnsøkonomien, hva er de viktigste konsekvensene av koronakrisa for Norge og norsk økonomi nå? Det store bildet her er jo omtrent det samme for Norge som for andre land. Koronaviruset, og kanskje enda mer de tiltakene som er satt i verk for å bekjempe det, har jo på mange måter slått bein og under aktiviteten i mange bransjer. Du har en direkte effekt der det bare stopper aktiviteten. Folk snakker om at de har fått yrkesforbud, så du får ikke lov å produsere om du aldri så mye vil. Men i tillegg så har jo det store ringvirkninger, fordi de som ikke får produsert, de kanskje da etterspørre noe, de kanskje har folk i arbeid, og så brer dette om seg. Og da ser vi jo over hele verden. Så tiltak å gjøre produksjon stopper, så blir det en indirekte effekt, og da får du i sum at både tilbud og etterspørselssida her blir ramma. Og så har vi jo de andre konsekvensene av det, som du òg ser i alle land med mennesker som blir rammet av dette. Det er jo sykdom, så det er jo en viktig side. Men òg alt som følger av de økonomiske effektene, som permisjoner, arbeidsledighet og så mye større usikkerhet om framtida. Så det er jo dramatisk. Og så har vi, som Norge, så alltid litt sånn annerledes land, som de sier, ekstra rammet her av at oljeprisen har rast, som følge av at økonomien har slakket av. Mm. Og når vi har olje som en viktig næring, så skyller det òg innover. Både fordi at vi taper inntekter, statens taper inntekter, selskapet og næringens taper inntekter. Men òg selvsagt fordi arbeidsplasser blir rammet i den næringen òg. Vi kan ta dette med tiltak litt senere, men jeg hopper på dette som går på at vi de siste par månedene har opplevd en historisk bratt fall i oljeetterspørselen som følge av koronautbruddet, med tilhørende kollaps i oljepris, som du da også var inne på. Og i spørsmålet om hva som skjer videre, virker det å være to slags skoler. På den ene siden så er det mange som tror at markedet raskt vil sprette tilbake til all time high, som jo kan være bra for en oljenasjon, mens på den andre siden så finner man de som mener at nå har man sett da dette som kalles peak demand oil, altså at man rett og slett begynner å bruke mindre varig. At det da faller dette oljeforbruket, hva tror du? Det er lett å tro mye her, altså. Så oljemarkedet er jo alltid sånn at det er veldig lett etterpå å si hva som skjedde og hvorfor oljeprisen gikk opp eller ned. Og så er det veldig vanskelig å stå på en hvite dag og si hva som skal skje fremover. Da har vi jo sett gang på gang at folk tar feil, markedet tar feil. Og her med igjen all usikkerheten vi står overfor nå, så er det ikke lettere å si, det helst er vanskeligere enn andre tider. Så personlig så tviler jeg på at vi vil sprette opp til en ny sånn all time high pris. Det er stor volatilitet. Nå sakker de ned på produksjonen, det må de gjøre, for det er så låg etterspørsel. Det kan jo bety at hvis etterspørselen plutselig kommer tilbake igjen, så overraskende så tar det litt lengre tid før du får produksjonen på plass, og så kan du få en høyere pris, men for en lite eller kortere tidsperiode da. Jeg tror uansett at det da er litt vel optimistisk hvis vi skal si heie på høye oljepriser, fordi det er så stor overskudd av tilbudsoverskudd nå. Så er det ganske kjapt å få det i gang igjen, tross alt. Ja. Men jeg kan si litt om den andre siden òg. Ja, sånn er det. Men som vi vet, så vil jo oljas betydning for norsk økonomi, den vil bli stadig mindre. Det vet man fordi at man har tatt ut allerede mye av det som er på norsk sokkel. Og så viser det seg jo denne uka i avisen at det kanskje ikke er så lukrativt å investere norsk grunnrente rundt om i verden, jf. Saken i Dagens Næringsliv om Equinor og de 200 tapte milliardene. Får vi nå en raskere avvenning fra oljeavhengigheten enn man kanskje tidligere kunne sett for seg? Ja, det vil jeg jo tro. For går oljeprisen ned, så avtar jo interesse for å investere i olje. Så bare da at oljeprisen nå er lav, vil jo gi det pushet. Og da ser vi. Vi vet òg at oljenæring som andel av BNP i Norge har vært fallende over tid. Så det er jo en omstilling på gang. Og det sjokket nå som vi har sett,
vil bidra til det. Og så er det i tillegg da, så skjer med at vi nå sitter på nett sånn og snakker, og at vi har møte, for eksempel, der vi har reist rundt og møttes og brukt olje og drivstoff og hatt klimautslipp også. Så kan vi nå, har vi nå lært veldig mange noe nytt. Så kanskje det kan gjøre at vi får en helt annen måte å gjøre business på, og så tar ned etterspørsel, så kan bli varigt. Så da er jo jeg veldig spent på hva skjer. Enn så lenge er vi jo tvungen til å ha møtene på den måten, og så kan vi sitte og si at ja, men dette er jo utrolig effektivt, sånn skulle vi jo gjort mye mer av. Så blir det jo spennende da, når vi får friheten vår tilbake, og vi kan vel å sitte rundt samme bordet i samme byen og diskutere om vi fortsatt foretrekker å ta det på nett. Og det samme gjelder jo veldig mange andre områder, så har vi lært, og du har fått et sjokk nå med ny kunnskap og kompetanse og nye muligheter som har åpnet seg opp. Kanskje nye vaner som danner seg også. Og så blir det jo da ekstremt spennende å se om vi klarer å ta det beste fra dette videre, sånn at vi faktisk får en endring i etterspørsel som varer. Du har jo sagt i et intervju med Lars Jorsin på Energi og Klima at når krisepengene sitter løst, da må vi tenke oss om. Det vi gjør med dem må være gode investeringer. Og krisepengene har man jo sett tilgjengelig i Norge nå. Hvor må de plasseres? Så bare sånn, da så er jeg at normalt så vil du jo prøve, så bruker du en krone på ett formål, så er det en mindre kroner å bruke en annen plass. Du har ikke ubegrenset med midler å bruke. Det er alltid en kostnad, en alternativ kostnad. Og så er vi i den spesielle situasjonen nå, at det er et stort problem. Det er mye arbeidsledighet, det er mange ute i permisjoner. Det er veldig lett å gå inn og redde disse med å gi penger og sette i gang tiltak. Stimulere etterspørsel, få ting i gang igjen. Men det er jo nettopp da, og alle heier jo på det. Vi vil jo alle komme over dette, vi har jo sympati for det, sånn. Men akkurat da så er det jo ekstra viktig å tenke seg om før du legger penger på noe. For det koster fortsatt noe at du bruker det på det heller enn det andre. Og når det er noe, det er dyrt å stå i en krise også for Norge med stor sparebørse. Så da er det ekstra viktig å vite at vi er rett også for å komme oss ut av det på en best mulig måte. Så da mente jeg det. Og så går det an å dra da inn. Vi snakker jo om olje og klima og omstilling og sånt, så gjelder det jo der. Jeg mener jo, du ser jo fremover når du investerer. Du må jo tenke at det investeringen du gjør skal gi mening om ett år, om fem år, om 20 år. Og da må du ikke se bare på fortid og hva var det man hadde og hva var det man låste til sånn som det var. Og det finnes jo eksempel på at dette har gått galt før. Hvis vi går tilbake til for eksempel til 70-tallet, skipsverftsnæringen, så var krise, for ordrebøkene begynte å bli tomme. Og igjen, da er det arbeidsledighet, og du har lyst til å gå inn og redde arbeidsplasser, så får de på plass i ordning. Skaffa de arbeid, sånn. Bygge skip igjen i Norge. Men det hjelpte jo ikke. Det var utsatte da, som måtte skje likevel, for det var en omstilling på gang. Og det gikk til mye færre verft og en annen struktur på den næringen. Og da utsette det i stedet for å ta det da, det er kostbart. Det er bedre å få. Selv om det er vanskeligere, så er det enda bedre å ta det med en gang, heller enn å bare forskyve på det, og i tillegg bruke penger på noe så du uansett er nødt til å gjøre om på senere. Ja, så jeg skjønner det sånn da, at du mener at man heller da bør styrke det sosiale sikkerhetsnettet for å ta vare på de som da mister jobbene sine, og så omskolere folk til bransjer som man vet man skal ha i et lavutslippssamfunn. Ja. Og så er det også for meg viktig å si at det er jo ikke sånn at vi skal hetse oljearbeiderne. Det er jo fantastisk dyktige folk i den næringen. Det er nettopp derfor er det jo viktig at de også må få lov å slippe til i andre næringer. Altså, det er jo ikke det de ikke får lov, men at de må ha, vi må få den kunnskapen de sitter på, den kompetansen de har, også ut til å bidra til å bygge noe nytt. Så, og da å holde deg i livet mer på et høyere nivå, mer aktivitet enn da så ellers hadde vært naturlig, da er litt sånn, ja, det er ikke sikkert det er det beste. Og så er det jo ulike syn her også, sant? Og hvor langvarig dette blir, og hvor kostbart det er å få til en sånn omstilling. Og det er jo kanskje bedre å få en litt gradvis omstilling enn en sånn veldig sjokkartet omstilling. Så det er argument alle veier her, men ja.
Men fordi koronakrisen har rammet næringsliv og verdiskaping hardt, så stiller jo, som vi har vært inne på, det offentlige opp med krisepakker. Og hvis du kan mye om finansiell klimarisiko. Hvis du ser det i det perspektivet, så risikerer man at penger tapes hvis man nå putter de feil. Man risikerer jo alltid at penger tapes hvis du putter de feil. Så, og det er jo nettopp derfor vi må tenke oss om. Og da så skjer rundt oss nå med klima og den omstilling og verden er nødt til å gå gjennom hvis vi skal klare å nå klimamålet. Det er jo formidabelt. Og hvis vi havner på den banen som verden bør prøve å havne på hvis vi skal klare dette, så vil det jo være en betydelig risiko for at du har valgt feil hvis ikke du tar den over deg. Og så er det jo igjen en sånn diskusjon at kanskje vi tror ikke at verden klarer det. Så da rigger vi oss for en mer sånn pessimistisk vane. Så kan vi jo si da kanskje er det fornuftig. Men personlig så synes jeg jo det er litt sånn jeg er ikke sikker på om jeg kjøper den da, for jeg tenker hvis vi mener at vi vil nå et mål, så må vi gjøre vår del for å nå det målet. Ellers så kan vi ikke peke på alle andre og si at de gjør det heller ikke. Så men da er vel mer sånn syn, politikk kanskje til meg, og da vil vi jo ofte ikke blande inn i akademia, men ja. Det gjorde du nå, og det var veldig bra. Tusen takk skal du ha, og velkommen igjen.